kjære alle sammen. Det fantastisk å skue ut over forsamlinga. Kjenne varmen fra menneskene og faklene. I løpet av det siste døgnet så har Norge vist seg fra sin verste og fra sin beste side. Den verste handler om firkantet byråkrati, paragrafrytteri og maktmisbruk. Jeg regner med at de fleste har fått med dere at dommeren i Oslo tingrett for en halvtimes tid siden bestemte at Maria Amelie skal settes i varetekt, fraktes tilbake til Trandum og bli sittende der til hun kan uttransporteres. Men altså, vi har også sett Norge på sitt beste, og det begynte ganske få minutter etter det som skjedde i går kveld. En fantastisk mobilisering på Facebook særlig. I løpet av natta og dagen så har det vel i hvert fall blitt en over 30 000 støttespillere for Maria Amelie på Facebook. Ja, klapp gjerne for det. Og det fantastisk at det har kommet så mange hit på så kort varsel. Det som har skjedd, altså, det to uker siden statsministeren i sin nyttårstale hyllet Fridtjof Nansen for hans humanistiske engasjement. Og så skjer det da ganske nøyaktig to uker etterpå, i Nansen-året, på Nansen-skolen, at 8 politifolk arresterer en jente som opptrer i Nansens ånd. Det er et paradoks av litterære dimensjoner, og det avslører alt om hulheten i de store, flotte politiske frasene. Det skjedde altså på Nansen-skolen. Marie Amelie var invitert ditt av rektor, Dag Hareide. Jeg sier vær så god, ordet ditt. Det var i går klokka 8. Vi startet møte. Vi hadde invitert 2 papirløse flyktninger, Maria og Bessa. De fortalte sine historier. Og vi hørte på, og det var mange som for første gang hørte om en virkelighet som de ikke visste eksisterte. Maria fortalte, svarte på spørsmål, smilte. Og så snakket vi stolt om Nansen-passet. Denne utrolige, rare passet med navnet til en privatperson fra Norge, som ble godkjent av samtlige land i verden, og ble utdelt til 450 000 mennesker i mellomkrigstiden, spesielt folk fra Kaukasus og Russland. Flere tusen av dem reddet livet ved det. Og vi sa at den viktigste historien å fortelle i Nansen-året, det handler ikke om skiturer, men det handler om Nansen-passet. Historien til verdens første høykommissær for flyktninger. Hvorfor er det viktig? Fordi det var et glimt av lys i en tid som var dominert av barbarisk nasjonalisme. Fordi menneskerettighetene fram til 1948 var knyttet til en nasjon, til statsborgerskapet. Og derfor kunne England, et demokrati, styre store deler av verden som kolonier og diktatur. Det var ikke noen motsigelse i det, fordi det var bare som statsborger, som engelskmann, at du hadde rettigheter. Var du ikke engelsk, så hadde du bøde deg døyten om dem. Det var holdningen. Dette brøt Nansen med ved Nansen-passet. Dette brøt Røde Kors med, og slaverimotstanderne, men stort sett ikke så mange andre. Det var først med menneskerettighetserklæringen at vi virkelig fikk en internasjonal holdning til menneskerettigheter, hvor det at vi har rettigheter ikke er knyttet til at jeg er statsborger, men til at jeg er et menneske. Vi så disse trådene fra Fridtjof Nansen til Maria Amelie. Vi ble oppløftet og begynte å tenke store tanker om hva vi kunne gjøre i Nansen-året. Noen studenter og ansatte, Besu og Maria, gikk ut i vinternatta, passerte kirkegården, og plutselig så styrte det fram 8 mannfolk i sivil,
Var de kriminelle? Nei, de hadde noen kort, de var visst politi. De reiv ut Maria av flokken, dyttet henne i en bil og dro. Og her er fortsatt saken hennes. Det var faktisk Marias første møte med norske myndigheter. Vi ønsket å lage dialoger, vi har invitert ministre. De har sagt nei, de vil ikke snakke med papirløse. De går i fengsler og snakker med folk som har gjort både dette og hint, men ikke med papirløse. Det er en slags umennesketenkning. Dette ble starten på Nansen-året. Så kan vi da lure, hva i all verden er det som gjør at myndigheter finner på å arrestere en russisk flyktning fra Kaukasus ved åpningen av Nansen-året utenfor Nansen-skolen, hvor tema var verdens første høykommissær som reddet 100 000 flyktninger fra Russland og Kaukasus. Hvorfor? En enkel forklaring er at de ikke har lest historie. Eller, jeg vil i hvert fall si, det fikk statssekretæren fordi han var så dum og ikke beregnet sitt publikum. For det det førte til var naturligvis at vi jobbet hele natta, og flere gjorde det. Og det framprovoserte den aksjonen til at vi er samlet her. For det har skjedd hundrevis av ganger at ingen har reagert. At det har vært helt stille bort på tingehuset når folk har blitt kysset ut uten at advokaten deres en gang knapt har fått snakket. Men nå er vi her. Nå legger vi merke til det. Maria Amelie har gått foran. Og vi krever ikke åpne sluser, vi krever anstendighet. Og jeg tror de feilberegner sitt publikum. Jeg tror i Norge så ønsker vi ikke lenger, og det har vært min store oppdagelse når jeg har gått inn i dette, at Norge faktisk er en av de verste i Europa på dette. Og det ønsker vi ikke. Vi ønsker anstendighet. Vi ønsker som Nansen at politikk er praktisk nestekjærlighet. Frihet til Maria, verdighet til de papirløse. Takk. Tusen takk, Dag. Det er viktig på en dag som denne, som Dag understreket, at dette handler ikke bare om Maria Amelie, det handler om tusenvis av mennesker som er her, uten identitet, uten papirer, men av ulike grunner, fordi de ikke tør, ikke vil, ikke kan forlate landet, lever som papirløse i frykt. Veldig mange organisasjoner, jeg må da ha på meg briller. Yes, veldig mange organisasjoner har sluttet opp om dette arrangementet her. Og også om i det arbeidet som drives for papirløse på mer sånn permanent basis. Jeg ramser opp i fleng. Antirasistisk senter, Norsk Folkehjelp, det iranske flyktningerådet i Norge, IJC Norge, Blitz, People Peace, den norske Helsingforskomiteen, Amnesty, Redd Barna, Press, NOAS, SAFE, Kirkens Bymisjon, Menneskerettighetsutvalget i Norsk Psykologforening og Humanistisk Ungdom. Tusen takk alle sammen. Applaus! Det er en kar jeg gjerne vil ha opp her, men jeg vet ikke om han har kommet. Eivind har ikke kommet. Nei. Da tar vi opp en representant for